Teltet oppe, så nå er det bare å komme seg inn, altså, og så få spist en brødskive og komme seg ned i soveposen. Jeg skulle på påsketur, og det skulle jo du også. Og ja. Da fant du ut at vi kanskje rett og slett skulle dra på tur sammen da. Dra sammen, ja. Ja. Ja, det var en veldig god idé faktisk. Ja, det var det. Vi har jo snakket om hva slags type tur vi ønsker å dra på, og begge var helt enige at opp fra Haukeli, heter det, eller Haukeli fjellstue var en god idé. Men akkurat i går så føltes det ganske tungt ut. Ja, det var ganske tungt, og jeg har med egentlig alt for mye fuel for min del, og jeg har med, men ja, det er liksom, det er jo verst når man går rett opp den bakken. Ja. Men det jeg synes er litt spennende er at vi har mulighet til å, vi er jo interessert i tur, og vi er interessert i å hele tiden bli bedre på å lage en video eller film fra turene. Vi har jo de samme lidenskapene egentlig. Ja. Fjell og video. Fjell og video. Ja. Og vi har, skal være inne her en uke, og da tenkte vi også... Jeg synes jo det er litt gøy å filme fra en sånn type tur, for å vise litt hvordan man kan ha det inne på vidda her, på vinteren, i telt. Vi har jo med isbår, vi skal fiske litt, og vi liksom har lagt opp til å ha en ganske rolig dag. Vi skal jo ikke krysse Hardangervidda nå. Nei, det var ikke målet på denne turen. Men jeg har forventninger til turen. Det er egentlig at vi skal filme og lage en bra turvideo fra den turen her. Ja. Nei, men det er bra. Jeg gleder meg. Det her blir kjempebra. Der nede så ligger Mannvann, og vi skal fortsette oppover. Sommerløpet går jo oppover i dalsøkket der, over den kneika der borte, og der ligger
Der ligger Holmarsjøen. Det her blir jo ikke lange turen i dag, men hvor langt har vi gått nå da? Ja, nå har vi akkurat gått over, rett over 2 kilometer. Ja. Fyller vi på litt mat, og så... Får litt energi. Ja. Holmarsjøen, og det er litt stilig å være her på vinteren, synes jeg, for første gang. Nå har André og jeg akkurat fått lagt oss til ved Holmarsjøen. Temperaturen har blitt litt kaldere i dag. Det er ned mot en 14-15 minus akkurat nå. Vi begge har spist middag. Det smakte godt. Så det blir i forhold til i går, så blir det en tidlig kveld hvor vi nyter kvelden i sovepose og slapper av med en god bok. Hei du, det har vært en stille og rolig natt. Både André og jeg, vi har fått i oss kaffe, frokost og tatt det ganske rolig. Jeg måtte fylle på litt mer fuel. Det brant tom i går kveld, så det var kaldt. Det er 0 grader, tåka ligger lavt. Og André og jeg, vi skal ned til Poddevannet, hvor vi skal prøve fiskelyken. Vi har med isbår og håper på fisk.
Nei, så fælt. Det gjennom der, eller? Nei. Gleden for isfiske ble dessverre kortvarig. Vi gravde og boret, men isen var for tykk. Vi kunne ikke tro det, men måtte gå tomhent hjem. Det var bra. Ja. Ja, de pølsene lukta godt altså. Ja, så god egen. Speilegg og... Det er sånn type sånn chilipølser eller noe sånt, vet du. Mhm. Ja, det her var godt altså. Det er interessant sånn for YouTube å sette og se to stykker ut og spise mat. Så klart. Det er beste YouTube i noen som er. Ja, ja. Folk ser på verre enn det her, gjør noe gøy. Ja. Det blåser og snør godt på Hardangervidda i kveld. Jeg måtte ut og sjekke baluner og ta det verste av snøen. Jeg bygde også en liten vindmur med tanke på at det føyka inn luftelukken i enden her, så da tenkte jeg kanskje det ville hjelpe bitte litt. Det er første gang jeg opplevde at glidelåsen hadde fryst. Heldigvis fungerte den øverste, og jeg kom meg inn i teltet. Jeg ligger nå inne i teltet og koser meg med en god bok og nyter kvelden. En stormfull natt her på Holmarsjøen, men André og jeg, vi har ligget trygt og godt inne i teltene våre. Klokka er straks 10, og frokost er spist. Vi har begynt å pakke ned inne i teltet så langt, og om ikke lenge så skal vi by oss sørover mot Haukeliseter. Thank you.
Vi pakker ned og begynner å gå sørover. Ser du noe? Nei. Hele dagen går vi i snøvær. Nei, nå er det ikke mye å se, nei. Nå går vi kun på GPS-kurs. André navigerer oss trygt med GPS. Sikten er dårlig, såkalt whiteout. Og vi kom oss tilbake til Stikka løype mot Haukeli. Nå er begge telta slått opp. Varmen er på. Nå skal det straks bli litt velsmakende middag. Og så tror jeg skal lage meg en kaffekopp. Det blir garantert tidlig kvelden i dag. Det kan jeg love. Ja, André, da vil jeg bare takke for en herlig påsketur. I like måte. Ja. Det her var påsketur, ble det påskevær, ble det ikke hele tiden. Nei, vi fikk... Men det startet bra. Ja, vi var heldige og hadde en dag med skikkelig påskevær. Mm. Og så fikk vi skikkelig fjellvær. Og vi prøvde oss på isfiske også. Ja, det var en av mine store mål siden jeg drasset med det der isbordet. Som klarer å bore ned til 1,40. Det holdt ikke. Nei. Det var for tjukk is. For jeg var jo egentlig, jeg har aldri vært på isfiske før, så jeg var liksom spent på å få prøve det i det hele tatt. Men, ja, jeg hadde så trua. Ja. Nei, det har vært en kjempefin tur. Kult at vi kunne ta den sammen. Ja, det var kjempegøy at vi har prøvd det her også. Ja, også at vi faktisk fikk... Det er, liksom, det er fint å gå i godvær og alt sånt nå, men når vi måtte gå kun på GPS-en, fordi vi så i ny og ned, så vi konturene av noe fjell, det som ikke var snødekt i horisonten og rundt oss. Men vi så en sånn skygge av Nupsega en gang, tror jeg. Ja. Og så var det å gå på GPS-en, og det som var litt interessant var egentlig hvor lett det var å skjære venstre eller høyre ut av kurs. Ja. Vi går helt sånn, bare det å gå og se seg til siden når du går sånn i tåka, så mister du nesten balansen. Ja. Med en tung pulk. Jeg trodde jeg gikk rett frem. Ja, for jeg måtte jo si fra en gang, og nå skjærer du litt høyre, for da så jeg liksom at du svingte i forhold til meg. Ja. Men når du går foran, så er jo ingen referanse. Nei, det er jo bare en hvit vegg, og da er det... Og hvis skien tråkker litt mer til høyre, så går liksom jeg mer til høyre. Da. Det er... Nei, det var jo slit, men det er litt gøy da. Jeg synes det er en tur hvor det har vært litt slit. Det synes jeg er... Det er ofte det som lager minner, da. Ja, jeg synes det. Ja. Det skal ikke være for lett. Nei. Ja, er det noe annet du vil legge til, André? Nei, det her er jo nå da, så har det her blitt en film. Ja. Bilder og sånt da, deler jeg litt på Instagram, på Fjellmann77. Ja. Det er bare å gå ut og se om det er noen bilder til inspirasjon. Hvertfall hvis du har planer om å gå fra Haukeli til Holmarsjøen på vinteren, så er det mulig å se hvordan det kan se ut. Og jeg vil i hvert fall takke for en herlig tur, kamerat. Lige måte, det her var veldig bra. Kjempeflott å være på tur med deg. Så synes du dette har vært en bra tur, og du har likt det du har sett, så trykk gjerne tommel opp. Det setter vi begge pris på, tenker jeg. Ja. Har du lyst til å se flere sånne turer, så kan det kanskje tenkes at vi dukker opp sammen på et annet eventyr. Så ta gjerne og abonner også. Da sier jeg takk for turen, og vi ses på neste eventyr. Super, takk for turen. Takk for turen.